Det er jo flere programmer du, eller oppgaver du kan prøve her på Microgrid på LæreKids av koding. Jeg skal se på det som heter steinsakspapir her. Og her kan du spille med mikrobiten eller mot den. Først skal vi velge tilfeldige tall. Da går vi til MakeCode og lager et nytt prosjekt. Ja, vi skal bruke når den ristes, og så skal vi bruke tilfeldige tall. Data når ristes. Den har vi, så det kan vi klikke av, og det den kan vi også klikke av. Lag variabelen trekk. Den er jo på variabler. Lag en variabel og kall den for trekk. Ok. Da er det gjort. Sett variabel til 0. Variabel. Sett variabel til 0. Putter vi inn i der først, og variabelen er trekk. For å få mikrobiten til å lage forskjellige tall hver gang, plukke tilfeldig tall mellom 0 og 4 i matematikkategorien. Matematikk, plukke tilfeldig tall mellom 0 og 4, det står jo det, men hvor skal det? Koble denne til sett trekk til i blokken i stedet for 0. Så den skal inn her. Skal vi krympe det her litt, så det er litt lettere å se. Sånn. Vi har gjort det. Du kan se hvilke tall som ble valgt ved å bruke basisblokken vis tall 0 og bytte ut 0 med trekk. Så hvis du går der, vis tall, og bytte den ut med variabelen som heter trekk, så skal vi pass på at vi får den inn der, sånn. Så kan vi starte det her på nytt. Og så må vi riste bort. Ja, trakk tallet 2. Skikk, nei, vi må starte. Sjake. 2 og så 0. 2. 3. 4. 2. 3, 2. Så den velger tilfeldige tall å vise dem. Da har vi gjort det, og vi har testet det ut. Aha. Gi prosjektet ditt navn steinsakspapir i feltet last, ved lastknappen. Steinsakspapir. Det har fått et navn. Last ned filen steinsakspapir til datamaskinen og sjekk om det virker. Da er det bare å trykke lagre. Sånn. Og da ble den lastet ned. Og så skal vi se etterpå på neste video. Nå har vi overført det til mikrobiten, og så prøver det ut.